Ja, da er det vinneren igjen her da. Skal vi se. Den der gikk jo helt greit. Oi, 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 oi. Petter Wettre og Per Oddvar Johansen! En øvelse for saksofon og trommer ble til plate. Innspilt i Per Oddvar Johansens lille hytte i Lommedalen ble The Only Way to Travel gjort med minimale forberedelser. Med to unntak er alle komposisjonene av Petter Wettre. God kveld. Det er vi som er aftenens buljongpar, så vi skal prøve å gjøre dette her så fort og smertefritt som mulig. Jazz er jo ikke allmenn akseptert, og det har vi tatt konsekvensen av, så vi skal fatte oss veldig kort. Det er ikke ofte vi som spiller jazz har et så stort publikum, så jeg tror vi stort sett skal bare stå her oppe og ta imot applaus. Takk for det. Tusen takk. Uansett så er det i hvert fall noen få mennesker involvert i denne produksjonen som gjerne vil få lov til å takke, og det er ikke minst Martin Reveim og Øyvind Larsen på plateselskapet vårt, BP Productions. Det er Øystein Eide, vår eminente tekniker, og det er alle dere, sist jeg sjekket, 243 som har kjøpt vår plate, og jeg tror jeg vet hvem alle er. Tusen takk skal dere ha.